Denne unge jenta var totalt døv på høyre øret. Josef testet henne etter forbønn, men hun kunne ikke høre noe mer. De sukket til Gud. Hvordan kan du få åpnet opp ørene så hun kan få høre nå i Jesu navn? Josef var rask og spurte henne om hun var en kristen. Hun sa halvveis tja. Men hun ville bli en kristen og leve for Jesus resten av livet. Og hun sa ja, nå ba de for andre gang. Og da fikk hun et momentant hørselsmirakel. Og hun begynte å høre perfekt. I forbønnskøen sto det en mann som var totalt blind på høyre øye. Han ønsket at Jesus skulle gi han synet på det ødelagte øyet. Per ba og sa, Jesus, gi han et synsmirakel så han kan se. De testet hans syn, men han kunne ikke se på det høyre øyet. Per sa, Jesus ba to ganger for en blind før han kunne få perfekt syn. Da kan også jeg be to ganger for ham. Per ba hele sitt hjerte, som om det var han som var blind. Da åpnet Jesus øyet og gjorde et mirakel. Nå kom også pastoren i menigheten og ville teste synet hans. Han sa, denne mannen har vært totalt blind på høyre øye, og jeg kan bekrefte at han nå kan se. Så kom det en kvinne som ikke kunne gå uten en gåstol. Hun ble lam for 30 år siden. Hun hadde null balanse. Per ba for henne, og først ville hun ikke gå fordi hun ikke hadde noe kraft i beina. Pappa Per ba i ca. 20 minutter. Han salvet henne med olje på føttene og befalte henne i Jesu navn å gå. Du skal gå alene nå i Jesu navn. Så begynte hun sine første vaklende skritt. Denne kvinnen fikk nå alles oppmerksomhet når hun klarte å gå på egen hånd. Nå strømmet det på med enda flere mennesker som ville ha hjelp fra Jesus. Køene var endeløst lange. Det kom nå 6 voksne personer som ville bli en kristen når de så det Jesus gjorde med de syke. Flere av dem gråt og hadde tårer i øynene. Nå spredte ryktet seg i landsbyen. De ville at Gud skulle helbrede dem også. Per og Josef ba i ca. 3 timer i strekk for syke mennesker. Ja, det var herlig å se hva Jesus gjorde i denne kampanjen der. Og du var et øyenvitne og så at det var mange helbredelser og kan bekrefte det. Și tu ești un martor care ai văzut cu ochii tăi că a fost vindecat și tu ai mărturisit cu gura ta că a fost vindecat. Kjente du noen av de som fikk mirakler og en dama som ikke kunne gå? Da, o cunosc. Ea ai șenerul? Eu copil, cred că aveam 10 ani. Ea e barban, ca și a... Și o femeie a... Tior. S-a bătut și dintr-un accident i-am băgat băț acolo și... La picioare și... Dema de clanga, damene. Așa ori. O endama de... A deșlot hume în stochele, în șvartine. În urma unei lovituri, adică a fost lovită în... Aici și-a paralizat de la picioare. Omul a vrit lam fra magen neover, am avrit lam. Me etter du a bet for u, cu a de gott me utmen gostul, cu a gott po sine bani. Și mulțumesc fratelui. Oi, ai viltake til dai, brother Per. Disse var takknemlig for at vi kom fra Norge og investerte tid og penger i Romania. Hans datter, som ikke var kristen, ble så berørt av det hun så, at hun ga sitt liv til Jesus. Og når ett menneske blir frelst, blir det stor fest i himmelen. Lørt hjertet hennes. Și-a luat o tărâre ca să-l urmeze pe Iisus. Omul a tup de nagerse, fratus ca tăi mult Iisus. Domnul Iisus să fie binecuvântat, amin. O ghiuțca pare prisetoare, amen. Pentru mine campania asta a fost un miracol. Formai de ne campanie a blit total de miracol. Am fost la 8 biserici. Via de pe socht, o tășirichel. Și în fiecare biserică, ne va cirichel. Oamenii s-au întors la Domnul Iisus. Menesc că a comentat ochii mult Iisus. Oamenii au fost vindecați. Menesc că a primit helbreda. Și oamenii au primit puțină mâncare. O menesc că au fost lit matos. Hvor mange tror du har blitt frelst og helbredet? Jesus, det var bare i går
jeg har fått beskjed at det har blitt helbredet 60 mennesker. La fratele Bela au fost cam 19 oameni. Til broder Bela, pastor Bela, det har blitt kanskje 19 mennesker som har blitt helbredet. La fratele Cosmin Curte. I broder Cosmin i gården. Au fost cam vreo 21. Det har vært kanskje 21 som er med. Plus restul care au mai fost. Asta însemnând mai mult de 160-170. O plus, de a mange andre som jeg har ikke telt, men sånn som jeg tror, det mer enn 160 mennesker som har blitt helbredet. Det stort. Vi besøkte 9 kirker på denne kampanjen, delte ut 936 matposer og 693 matposer til barn, ca. 500 nytestamenter og 300 bibelhefter til barn. 76 personer sa at de ville bli en kristen, og hvor mange barn som ble frelst, er det bare Gud som vet. Vi takker for alle som fortsatt er med å støtte Romanehjelpen, for vi er ikke ferdig med alt det Gud skal gjøre gjennom oss.